ho! Da er det jul igjen! Den første boka jeg skal vise dere er rett og slett en kosebok. Dette er Gutten som ble julenissen av Matt Haig. Matt Haig er forfatter og har skrevet mange bøker både for voksne og barn, og dette er en av de to bøkene han har skrevet for barn som handler om jula. Han har skrevet en til som ikke er gitt ut på norsk nå. Jeg håper den kommer neste jul. Det hadde vært veldig praktisk, for jeg har veldig lyst til å lese den etter at jeg har lest den. Dette handler da om gutten Nikolas, som bor i Finland, sammen med faren sin i en liten hytte ute i skogen, og mammaen er dessverre død. En dag så får faren til Nikolas muligheten til å tjene litt penger. Han skal dra ut på et stort oppdrag, og dette oppdraget går ut på å finne Nisseland. Som resultat av dette så kommer det en forferdelig tante som skal ta seg av Nikolas. Og det går ikke så veldig bra, og pappaen til Nikolas blir veldig lenge borte. Så til slutt så finner Nikolas ut at han kan ikke bli her, men han har forferdelig tante. Han må ut og finne pappaen sin. Og det er da eventyret virkelig begynner. Dette er da, som boka tilsier, at det handler om gutten som ble julenissen, og det er en veldig fascinerende historie, det er en veldig morsom historie. Dette er en av grunnene, det er flere grunner, men en av grunnene er rett og slett et tissende reinsdyr. Du bør absolutt sjekke ut denne boka. Den er kos for hele familien, bra til høytlesning, og gå og lese alene. Morsom til 1000. Så har vi bok nummer 2, som er helt annerledes. Absolutt stikk motsatt. Denne er ikke koselig i det hele tatt. Den heter rett og slett Skrekkelig jul. Skumle skapninger som herjer i julen. Den skriver jeg Sveinung Lutro og Ronald Jacobsen. Dette er da en bok som handler om alle de tingene som kanskje foreldrene og besteforeldrene dine ikke fortalte deg om gamle juletradisjoner. Mange av disse tradisjonene og skapninger som blir fortalt om i denne boka her, de er ganske utkjente for mange, fordi at de er nesten utdødd. Noen få blir praktisert i andre deler av verden, og noen har forandret seg så mye at du kan nesten ikke tro at det er det samme. For eksempel kapittel om julebok. Hvordan man går julebok. Veldig fascinerende lesing. For det har mer til felles med Halloween enn det har med det som julebok blir forbindet med i dag. Og det er litt interessant. Synes i hvert fall jeg. Og så har vi mange skapninger som Gryla, som vi ser her. Og så har vi Fjøsnissen. Og så har vi, jeg vil tro det er Krampus, som er på forsiden her. Og så er det en italiensk heks vi ser oppi her. Det er masse fascinerende karakterer og mange rare tradisjoner. Som er ute og går rundt om i verden. Hvis du liker spøkelseshistorier og skumle monster og sånt nå, og vil ha noe som passer godt til jula, da er dette den ultimate boka for deg. To heite juletips til deg fra meg, Gutten som ble julenissen, og Skrekkelig jul. God jul! Skapingsskum. Bæ!